Ta her ei rektangulær strykereim på 32 cm. Ble brukt til å stroppe, kvesse barberknivblad før bruk. Strykereima har dreid trehåndtak og lereim som går rundt hele. Avstiva med metallbeslag foran og bak. Laget av bygningssnekker Alfred Madsen, som gikk på treskjærerskole i Volda. Laget møbler på bestilling og alle likkistene på øyene. Bygningssnekker i Ytre Romsdal, Sandøya, Ona, Harøya og Finnøya. Brukte mye rekved i både møbler og husreparasjoner. Drev snekkerarbeid sommer og høst, fiske i vintersesongen. Eide dekksbåt sammen med søsknene sine, hadde verste i kjelleren på våningshuset.